Ja, er vi klare? Sandra? God morgen, alle sammen. Jeg håper dere har fått litt å spise og litt å drikke. Jeg skal bare si noen praktiske ting først. Jeg heter Espen Larsen, jobber i kommunikasjonsenheten her, og skal prøve å lose dere sånn litt gjennom dagen mellom innleggene. Først noe sånn veldig praktisk. Skulle det være en brannalarm eller noe lignende, så er det nødutgang rett ut døra, og så ut til høyre. Bare 10 meter her bort. Toalettene ligger på den andre siden der borte. I dag så strømmer vi seminaret. Det er noen som er invitert til å følge seminaret. Bare sånn at dere er klar over det, så det står et kamera her. Og vi har ikke dessverre på grunn av noen tekniske problemer i dag, de interne mikrofonene våre, så vi må bruke stemmen vår, de som er her oppe. I etterkant så legger vi ut presentasjonene som PDF-er, så dere får tilgang til dem. Og dagen i dag er, vi starter med Signe Nåndal i Miljødirektoratet, før Hildegunn Blindheim i Norsk Olje og Gass. Og så er det Geir Husdal i Ad Energy som vil presentere prosjektet. Og så kommer det noen erfaringer fra Statoil. Så er det et lite kort innlegg til fra Signe Nåndal om hvordan vi ser for oss å jobbe videre. Og så blir det en spørsmål- og svarseanse på slutten, ca. 25 minutter, hvor de 4 som har snakket får komme opp hit, og så har vi mulighet til å stille de spørsmål og diskutere. Men da tror jeg vi starter med Signe, så han får lov å ønske velkommen til deg. Vær så god, Signe. Takk for det. Da håper jeg stemmen min bærer helt bak deg. Gjør det? Det går bra? Ja. Det er ikke så veldig stort lokale, så det blir godt. Velkommen hit til Miljødirektoratet til dette frokostseminaret. Dette er jeg er veldig glad for at vi har fått til det. Det er veldig bra når jeg ser at vi har fått til gode samarbeidsprosjekter med myndigheten og industrien, og dette er et eksempel på det. Så jeg er veldig glad for å kunne ønske dere velkommen til å få presentert dette. Jeg skal gå litt igjennom hva er bakgrunnen for prosjektet, og litt sånn etterpå så vil jeg komme tilbake, som jeg synes er, til noen på veien videre for oss. Og jeg minner om at metan er en klimagass, som er en kraftig klimagass, og som er omfattet av Kyoto-prosessen og Norges klimamål. Og NMWOC, det er jo også har negative helseeffekter, den er en ozonforløper og omfattes av Göteborg-protokollen. Så det er viktige temaer. I dette prosjektet så er det jo petroleumssektoren som er med, og de som er med, det er i tillegg til offshore-anleggene, det er Melkøya, Nyhamna, Kolsnes og Kårstø og oljeterminalen på Sture og Mongstad. Vi har da igjen 2 oljeraffinerier som vi ikke er med i dette, men kommer vi litt tilbake til hva som skjer med de. Det er veldig stor fokus internasjonalt, det ser vi på dette her. Vi har liksom Paris, vi har EUs klimamål, vi har aktivitet under Arktisk råd som har gått inn for å få ned utslippene av svart karbon og metan. Vi har Climate and Clean Air Coalition, som er et samarbeid, og Taking Action, som er også et viktig samarbeidsprosjekt. Så her er det mange innenfor både rene myndighetsarenaer, men også industri- og myndighetsarenaer, hvor det jobbes med disse problemstillingene. Så det er absolutt et viktig tema. Jeg tenkte det var greit å se litt om hva betyr dette i klimasammenheng. Bare for å se om jeg nå ser ikke jeg står om. Men i alle fall så er det jo slik at vi har, når du ser på de norske utslippene per 2014, så ser man hvordan det er fordelt på kvotepliktig og ikke-kvotepliktig sektor. Og det er jo slik at det norske målet er at vi skal ned med minst 40% kutt i 2030. Det pågår også en dialog med EU om felles løsning, og da forventer vi også et mål på 40% kutt i 2030 for ikke-kvotepliktig utslipp. Funker den der? Den funker. Ser du det? Ja, det kan gjøres sånn. Bare tenk at det her er du kvotepliktig, her er du ikke kvotepliktig. Det er jo transportsektoren på ikke kvotepliktig som vi snakker om i dag, som er den store sektoren.
Men det er også da olje- og gassektoren som er her inne i denne bildet her. Det er her vi jobber nå, for å si det sånn. Det er den delen som det også vil, vi forventer at det vil bli satt mål for. Vi ser jo, som sagt, som du ser, det er nødvendig med store kutt, men det er også da viktig å få til kutt i ikke-kvotepliktig sektor, også for petroleumssektoren. Så her må alle steiner snus, som man sier. Hva er det vi snakker om når det er ikke-kvotepliktig utslipp? Det er uforbrent naturgass fra gassturbiner, gassmotorer, kjeler og fakler. Og det er gass som slippes ut fra lagring og lastning av råolje og andre petroleumsprodukter. Og så det siste er kaldventilering og diffuse utslipp av naturgass. Det er det dette prosjektet dreier seg om. Det er den siste delen. Og disse utslippene utgjør ca. 80% av det samlede metallutslippet fra sokkelen. Mål for prosjektet. Vi så at det var behov for å kartlegge kilder. Vi har hatt veldig gamle metoder for å kartlegge og vurdere utslippsnivåene. De lå helt tilbake til ca. 1990. Og mange av de var ikke lenger relevante. Og da har det behov for å gjøre en jobb på det. Men derfor bestemte vi oss for å sette i gang dette prosjektet. Og det har gitt oss nye oppdatering av både metoder for å kvantifisere utslippene, og vi får da også nye utslippsestimater. Vi får bedre oversikt over hva faktisk utslippene er. Det er det å at vi har fått på plass da, at vi vil ha på plass en vurdering av hva er BAT-nivået på disse utslippskildene. Og vi skulle også få en bedre få mer kunnskap om tiltaksmuligheter og reduksjonspotensialet på sokkelen. Eller for de som er omfattet av dette prosjektet. Da. Som det var inne på, så var det prosjektet det ble gjennomført av Adnatech. Det har pågått siden oktober 2014 og ble avsluttet april 2016. Det har vært, som jeg var inne på i starten, et veldig godt samarbeid mellom myndighetene, der både Miljødirektoratet, Oljedirektoratet og Petroleumstilsynet har vært med, og selvfølgelig da norske olje- og operatører. Det ble laget en sluttrapport, og det har vært en referansegruppe som har jobbet og hatt ganske mange møter for å komme gjennom dette. Jeg tror det har vært helt absolutt nødvendig for å få dette til. Resultatet er sammenfattet i 5 rapporter og 1 samarbeidsrapport. De sluttrapportene ble lagt ut nå i juli, var det vel, på vår hjemmeside vår. Så der kan man hente det ned hvis man ikke allerede har gjort det. Så det var egentlig det jeg hadde tenkt å si sånn innledningsvis. Og så får vi litt mer innspurt av Norsk Olje og Gass. Skal vi se. Da ordner du det. Fint. Takk skal du ha. Nei, vi skal vente litt grann, Lillian. Du har ikke presentasjonen din, nei. Nei, men da. Da vil jeg bare si hvem du er her, da. Ja, selv om alle vet det. Hildegunn Blindheim, direktør for miljø og klima i Norsk olje og gass. Og Norsk olje og gass, de har hatt en koordinerende rolle som bindeledd mellom oss og bransjen inn i dette prosjektet. Og dere har også bidratt økonomisk i prosjektet. Det var det jeg skulle si. Vær så god, Hildegunn. Gud, ja, vi som alle andre sektorer er også nødt til å jobbe med klimagasser og ikke bare CO2. For vi har jo, som dere alle sikkert er helt klare over, vi er en del av EUs kvotesystem. Så sammen med all den europeiske industrien og landbasert industri, så har jo vi allerede et mål om å redusere klimagasser innen 2030 på 43% sammenlignet med 2005. Men sånn som, og jeg tenker at vi har i tillegg en CO2-avgift her i Norge som gjør at utslipp av CO2 er høyere enn de aller fleste steder i industrien. Men for å få større giv og større trøkk på samlet innsats på dette her,
så har en helt samlet petroleumsnæring, og da har Norsk olje og gass med sine medlemsbedrifter, Norsk Industri, Norges Rederiforbund og LO med Fellesforbundet og Industri Energi. Vi la fram et veikart i august, hvor vi har satt oss helt konkrete mål for 2030 på å gjennomføre tiltak som reduserer utslipp av klimagasser. Og da er målet satt på CO2-ekvivalenter, ikke bare CO2. Og vi kunne selvfølgelig som bransje bare blitt sittende og gjøre det som blir utløst av kosesektoren og CO2-prisen alene. Men bransjen var helt tydelig på å sette helt konkrete tallmål. Gjør noe med både innsats, driv og hvordan du setter opp organisasjonen. Så det var nettopp for å forsterke den innsatsen for å finne og implementere tiltak som reduserer utslipp av både CO2 og metan og disse kortlevende klimadriverne, at vi satte i gang dette arbeidet for å få samlet bransjen om et helt konkret mål utover det som nødvendigvis blir utløst av kvotesektoren. Så det konkrete målet, det er å gjennomføre tiltak som innen 2030 tilsvarer 2,5 millioner tonn CO2-ekvivalenter i forhold til en referansebane uten å gjøre noe. Vi mener at dette her kommer til å initiere teknologiutvikling, forskning, pilot-demo-prosjekter som bidrar til å få ned utslippene fra produksjon av norsk olje og gass. Og det vil selvfølgelig også da bidra til å gjøre produksjonen av olje og gass på norsk sokkel mer effektiv. Men for, som jeg har vært inne på, for å greie å finne gode tiltak, så må vi ha en veldig god oversikt over hva vi faktisk slipper ut, alle utslippskildene, hvor høye er de, for å vite hvor det er klokt å gå inn og gjøre noe. Kvotereglementet har jo veldig strenge krav på den biten vi må rapportere gjennom det, så det er detaljert og grundig rapportering. Men for både den metanutslippsbiten, vi har jo vært pålagt å rapportere dette her i et par-tre tiår allerede, men vi foretok da, bransjen foretok en sånn screeningstudie for en sånn 3 år siden, var det vel, hvor vi fant ut at dette her var ikke gode nok utslippsfaktorer, beregningsmetodene var ikke gode nok, en del av utslippsfaktorene var basert på parametre som egentlig ikke sa noe om utslippene, så vi så at det var definitivt et behov for å gjøre en jobb her. Så vi overleverte den screeningstudien til Miljødirektoratet, og så har jo dere hoppet og videre og satt i gang dette større prosjektet som vi har samarbeidet grundig om, for å få helt kål på hva slags utslippskilder er det vi faktisk har av metan og NMO på norsk sokkel. For det er det som må til, skal vi greie å også lokalisere de gode tiltakene for å få redusert utslippene. Så det er det vi skal få høre litt mer i. Jeg hadde ikke tenkt å bruke mer tid enn det. For vi får høre mye mer grundig av både Geir og Darne her i dag på hva som er gjort, og hvordan det er gjort, og hva som er resultatene. Tusen takk skal du ha. Da er vi over på selve indrefileten av dagen i dag. Presentasjon av prosjektet. Det er Geir Husdal i AD Energy, så du kan bare komme opp. Som er prosjekt, har vært prosjektleder i AD Novatek for dette prosjektet. Har lang fartstid og kjenner bransjen inn og ut, og jobber nå også med et oppfølgingsprosjekt for landanleggene. Vær så god. Takk for det. Jeg kommer da fra et selskap som heter AD Novatek, som er en del av AD Energy-gruppen. Ed Novatek, vi er ca. 25 ansatte. Vi har jobbet med utslipp fra petroleumsvirksomhet primært i ca. 25 år. Og vi startet dette prosjektet her for Miljødirektoratet for ca. 2 år siden. Skal vi se, da trykker jeg på den, tenker jeg. Det vi skal snakke om her, det er litt om bakgrunnen. Jeg skal snakke litt om de arbeidsmetodene vi har brukt i prosjektet. Og kanskje først og fremst om hva vi har lært av dette prosjektet. Man kan jo stille seg spørsmål hvorfor det slippes ut metan og VOC, eller VOC fra sokkelinnretningene. Og det er flere grunner til det. Det er
utslipp primært av naturgass, som da inneholder hovedsakelig disse komponentene. Det er utslipp som forekommer på alle anlegg som prosesserer olje og gass, uten unntak. Det er tre grunner til disse utslippene. Det er uforbrent gass fra gassturbiner og fakkel og så videre. Det er utslipp i forbindelse med bøyelasting, hvis tingene har Signe Nordahl vært inne på. Og så er det det vi kaller for direkte utslipp av hydrokarbonholdig gass, eller diffuse utslipp, skråstrek, ventilasjoner, vent av gass. Det er flere årsaker her. To hovedgrupper kan vi si. Det ene er prosessrelatert utslipp. Altså utslipp som kommer som et resultat av de prosesser og delprosesser som foregår på innretningene. Dette er da avgasser som prosesseres av forskjellige delprosesser. Og da er det spørsmålet, hva gjør man med disse avgassene? I enkelte tilfeller så blir disse avgassene da sluppet ut til luft av forskjellige grunner. Noen av disse avgassene består av ren naturgass, altså stort sett bare metan og NNVOC. Men også en god del av disse avgassene som består av en blanding av gasser. Altså naturgass blandet opp med andre gasser, sånn som nitrogen, CO2 kan også være i enkelte tilfeller, vann, altså damp. Det kommer fra en rekke forskjellige potensielle utslippskilder. Det er ikke bare én kilde, det kan være mange. Og utslippene de foregår egentlig, eller gassen slippes ut gjennom lokale venter, altså lokale utslippsrør. Men det kan også være gjennom sentrale utslippsrør, hvor man samler all avgassen, og det går gjennom én eller kanskje to felles utslippsrør, eller felles venter, som vi kaller det på forspråket. Utslipp fra enkelte av disse kildene kan elimineres fullstendig, faktisk. Noen kan bare reduseres, og det er noen kilder man dessverre ikke kan gjøre noe særlig mye med. Man kan, jeg sa det var to hovedgrupper. Det ene var prosessrelaterte, det andre er det vi kaller for unintentional, eller uplanlagte utslipp, altså lekkasje og diffuse utslipp. Det er kanskje utslipp man kan redusere til en viss grad, men det er utslipp som man ikke kan unngå. Jeg skal komme litt inn på bakgrunnen for prosjektet. Veldig kort. Som man har vært inne på tidligere her i dag, så har man hatt en del kvantifiseringsmetoder som man har brukt faktisk siden tidlig på midten av 1990-tallet. Som den gangen for så vidt kanskje var et langt steg i riktig retning, for før det så visste man ingenting. De ble etablert i 1993, i kvantifiseringsmulighetene. Men vi vet at de dekket ikke alle utslippskildene. Det er en rekke utslippskilder som da ikke ble dekket av disse her. Det er sånn som man har funnet ut etter hvert. De tok ikke hensyn til at en del kilder består av delkilder som håndteres på forskjellig måte på forskjellige innretninger. Og i enkelte tilfeller så var disse metodene upresise og faktisk direkte feil i en del tilfeller. Det vi gjorde, ja, jeg vil nesten konkludere med det at dette her var hovedbehovet for å starte opp og se på og utvikle metoder som var mer troverdige. Og ikke minst få et bedre grunnlag til å lage planer for å bekjempe disse utslippene, redusere de, eliminere de hvis det er mulig. Hovedemnet i prosjektet
første vi gjorde, det var å få kartlagt utslippskildene. Vi måtte få en skikkelig god oversikt over hvilke potensielle utslippskilder foreligger på de forskjellige innretningene. Det neste er å vurdere og eventuelt revidere kvantifiseringsmetodene, altså beregningsmetodene. Hvordan skal man finne ut hvor mye som slippes ut? Og jeg kan nevne det at dette her, det er ikke trivielt. Man har mange forskjellige kilder. Det er forskjellige parametre som styrer utslippene. Og de enkelte kildene krever dedikerte, spesifikke, kildebaserte beregningsmetoder eller kvantifiseringsmetoder. Vi skulle måtte utarbeide reviderte utslippsdata, rett og slett for å sjekke er de utslippstall som man tidligere har rapportert av direkte utslipp. Er de riktige? Er de for høye eller er de for lave? Vi visste egentlig relativt lite da vi startet, bortsett fra at vi visste at sannsynligvis var de ikke riktige. Det neste punktet var å foreslå BAT, altså best tilgjengelige teknikker, for de enkelte utslippskildene. Det foreligger jo her i dag ikke, så det var et forslag til slike løsninger. Vurdere tiltaksmuligheter og reduksjonspotensialer. Og sjekke beregningsmetoder for diffuse utslipp og små lekkasjer, som er det siste punkt. Og dette her, det er uten tvil det vanskeligste, og det viste seg også i prosjektet at det var en oppgave vi ikke klarte å komme skikkelig mål med. Og årsaken til det er at dette her er særdeles vanskelig. Så kommer litt inn på det senere. Den måten vi gjennomførte på, oppstart i oktober 2014, For å få en skikkelig kartlegging, så foretok vi en detaljert gjennomgang av 15 innretninger på sokkelen som ble plukket ut litt bevisst av forskjellige typer. Og vi satt oss ned sammen med driftsorganisasjonen i disse prosjektene, brukte en hel arbeidsdag, gikk gjennom prosessen og delprosessene sammen med miljøansvarlig, prosessfolk, driftsfolk som kjente til disse anleggene, og på den måten forsøkte å kartlegge alle potensielle utslippskilder som var på anlegget. Og ikke bare identifisere utslippskildene, men også beregne, finne ut hvordan kan vi beregne hvor stor utslippen er, og forsøke å få en kvantifisering. På bakgrunn av de svar vi fikk fra disse 15 innretningene, så laget vi et dedikert spørsmålsskjema som vi sendte ut til 53 andre innretninger på sokkelen, som de skulle svare på. Så fikk vi svar på disse her, så fulgte vi dette opp ved å stille konkrete spørsmål tilbake bedre enn de svarene vi fikk. Og basert på dette her, så foretok vi da de vurderingene som måtte i prosjektet, og prosjektet ble ferdigstilt i april i år. Det er dokumentert i 5 delrapporter og en sammendragsrapport. Og det som er veldig viktig her, det er at dette prosjektet det ble utført i nær samarbeid med myndighetsetater og industrien. Vi hadde en arbeidsgruppe i prosjektet hvor selvfølgelig kunden, Miljødirektoratet var med, hvor Oljedirektoratet var med, Petroleumstilsynet, Norsk Olje og Gass og 9 operatørselskaper. Vi hadde en rekke møter, jeg husker ikke noe akkurat antallet, men det var vel 5 eller 6 arbeidsmøter i løpet av det prosjektet. Så vi kommer til det viktigste, nemlig hva fant vi? Vi identifiserte totalt 47 potensielle, jeg må si potensielle utslippskilder og delkilder i dette prosjektet. Tidligere metoden hadde 12-14 slike kilder. Det var viktig å skille og splitte en del hovedkilder opp i delkilder, rett og slett fordi at de forskjellige utslippene i forskjellige delkildene blir håndtert forskjellig på de forskjellige innretningene. Vi fant det at det var kun et fåtall kilder som eksisterte på alle innretningene. Og de
aller fleste innretningene, de hadde utslipp bare fra en mindre del av de 47 potensielle kildene. Derfor vanskelig å generalisere. Kvantifiseringsmetoder. Det å kvantifisere direkte utslipp, det er ikke enkelt. Så vi måtte inn og etablere det vi kan kalle for kildespesifikke metoder. Altså i hver enkelt kilde eller potensiell kilde måtte det etableres et kildespesifikt kvantifiseringsopplegg for. Og dette, det medførte det at vi fikk et, det ble et ganske omfangsrikt opplegg av kvantifiseringsmetoder. Det er nødvendig for å få en, hva skal vi si, mest mulig viktig resultater. Det ble anbefalt det vi kaller for generelle kvantifiseringsmetoder for de aller fleste utslippskildene. Med generell kvantifiseringsmetode så mener vi det at det er metoder som kan brukes av alle innretninger som har en spesifikk kilde, eller utslipp fra en spesifikk, eller fra den spesifikke kilden. Disse her var basert på delvis på måling, prøvetaking. Det var noen metoder basert på prosesssimuleringer og bruk av spesialprogrammer. Noen metoder utnyttet registrerte måledata. Andre, for andre kilder så måtte vi ty til registrering av hendelser. Noen kilder, det har man faktisk ikke data fra i dag. Det er først når man begynner å implementere dette her, de nye metodene, vil man få data som gjør en i stand til å lage gode eller brukbare estimater. Og så hadde vi også leverandørdata som et viktig element her. For noen få potensielle utslippskilder så anbefalte vi at det utvikles det vi kaller for innretningsspesifikke metoder. Altså metoden er helt avhengig av den eller de fåtall spesielle innretninger som har dette utslippet. Det er litt spesielle grunner til det. Det kan være utslipp som bare foregår på en innretning, og det er en helt spesiell prosess. Så, ja, så vi liten hensikt i å lage en generell metode. Så der skal operatør komme opp med forslag til direktoratet på hvordan de kvantifiserer utslippene. Det var bare et fåtall kilder det er aktuelt for. Så fant vi en rekke kilder som egentlig hadde veldig små utslipp. Og filosofien vår i dette prosjektet har vært at vi skal forsøke å identifisere alle kilder, enten de store eller de små. Det er like viktig å kunne dokumentere at en kilde er liten som at den er stor. Og det vi fant, det var at en rekke av de potensielle kildene som vi identifiserte, de har utslipp av en del innretninger, men utslippene er små. De er til dels svært små for enkelte kilder. Og for å ikke bruke en masse tid på å regne på kilo standard kubikkmeter her, så har vi anbefalt at vi dekker en stor del av disse små kildene ved hjelp av en generell påslagsfaktor. Skal vi se litt på utslippene. Dette er de største kildene. Og det viser at det er et relativt lite antall kilder som står for den aller største delen av utslippene. Seks av de kildene som vi identifiserte fant ut stod for ca. 80% av utslippene. Så ser vi at det totalt sett 10 kilder her, pluss det vi kaller for andre kilder, og det vil si at andre kilder det omfatter da 20-30 kilder, og de står for 3%. Sånn at det er helt tydelig hva man bør ha fokus på her. Det som er viktig er at dette her er et estimat som blir laget som en del av prosjektet. Det blir ikke brukt hos de anbefalte retningslinjene eller anbefalte metodene for alle kildene, rett og slett fordi at vi hadde ikke grunnlaget på plass. Og det betyr at dette får vi opp til. Det er et estimat,
Reelle tall vil først foreligge i 2018, altså på utslipp fra 2017, fordi at man skal begynne å implementere disse nye beregningsmetodene ifra og med 1. januar i 2017. Ok, usikkerheter. Hvor sikre er disse estimatene? Det vi kan si som relativt enkelt, at den tabellen som vi nettopp viste, sannsynligvis er usikkerheten der større enn i de tallene som vil bli presentert i utslippsrapporten fra industrien og fra myndighetene for utslippsåret 2017. Alle disse utslippene her, det er utslipp som er beheftet med en viss grad av usikkerhet og relativt høy usikkerhet i forhold til for eksempel for dere som har jobbet med CO2, så er usikkerheten her høy i sammenligning. Og det kommer av at det er mye vanskeligere å beregne det. Den største og desidert største usikkerhet er knyttet til gasslekkasje. Og det har sammenheng med at det lar seg ikke måle. Eller det lar seg måle, men det er ikke prosjektet seg selv. Det er like dyrt som å drive en plattform omtrent. Men det betyr også at man må operere med indirekte metoder. Det vi har brukt her er å bruke noen faktorer som man har etablert i Kanada, i British Columbia og Alberta, Kanada, hvor man har jobbet veldig mye med dette her. Der har man etablert bakgrunn av målinger og sånt, en del faktorer. Dette er relativt nye anlegg som er, på mange måter kan ligne anleggene man har på norsk sokkel. Hvor viktig er representativ for norsk sokkel? Vanskelig å si, men det var det nærmeste vi fant. Det går også an å beregne utslipp basert på en norsk standard. Det finnes en norsk standard for hvordan man skal beregne sånn utslipp. Basert på et grunnlag som ble etablert av EPA i USA i 1995. De etablerte da en ganske omfattende protokoll, som på mange måter er bibelen for alt som ble gjort siden. Det er basert på statistiske data og Monte Carlo-simuleringer, hvor man bruker sniffer til området med. Det er det man har brukt i Kanada. Den norske standarden er også basert på sniffer. Men der har man tatt høyde for at det er noen steder man ikke kommer til, og der har man etablert en såkalt default-faktor. Og vi har også regnet utslipp av diffuse utslipp ved hjelp av den default-faktoren, og antatt at alle komponenter, altså da mener vi flenser, skrudde forbindelser, ventiler og så videre, sånne slangekoblinger og sånt, som kan resultere i diffuse utslipp, de anvender man det fortfarten på. Da får man et tall på diffuse utslipp som er 6 ganger høyere enn det vi fikk i hjelp av de kanadiske faktorene. Men vi foreslo ikke noen av disse metodene. Vi foreslo en metode som er kalt for OGI, leak, no leak. OGI står for Optical Gas Imaging, og det er en relativt ny metode som basert på å bruke infrarødt kamera. Jeg tar en liten videosnutt av utslippet, og det er utrolig hva man ser. Jeg har selv sett denne metoden der, og det er fantastisk følsomt. Og det er igjen den metoden basert på bruk av statistikk og Monte Carlo-simuleringer. På den bakgrunnen har man etablert noen utslippsfaktorer som vi ikke skal komme nærmere inn på her. For de andre kildene så usikkerheten er vesentlig mindre, men jeg tror nok man må stikker fingrene i bakken og erkjenner at vi snakker for de fleste kildene om noen tittals prosenter. Noen mer, og noen ikke fullt så mye. Hva betyr så disse usikkerhetene? La oss se på noen tall. Øverste linjen her, det er de utslippene som ble rapportert for 2015 i tonn per år. 22.400 tonn metan. 13.000 tonn NMBOC. De estimerte utslippene som da fremgikk av den tabellen jeg viste for et par slider siden, viste utslipp som var ca. halvparten så høye.
Hvis vi hadde lagt den default-faktoren fra norsk standard til grunn, så hadde vi kommet opp på tall som ligger midt imellom. Og det gir oss en viss, hva skal vi si, konfidens i at de tallene som vi kom opp med, sannsynligvis indikerer en sterk indikasjon på at utslippene er lavere enn det som er rapportert før. Og hvis vi går litt inn i bakgrunnsdataene, så finner vi ut litt hvorfor. Det er en del av de store kildene fra tidligere rapporteringen som viser seg å være atskillig mindre. Av forskjellige grunner. Ikke minst det forholdet at man på den ene av de store kildene, og for så vidt også på flere, sender avgassen tilbake til prosessen. Altså man gjenvinner gassen, mens den forrige faktoren var basert på at det slippes ut. Men man har også fått en del nye kilder som man ikke var klar over før, som bidrar. Og man hadde noen kilder som man trodde tidligere var veldig små, som viste seg å være betydelige. Ikke minst den kilden som toppet listen på forrige slag. Usikkerheten den virker selvsagt begge veier. Og den totale usikkerheten den er jo normalt lavere enn summen av bidragsytterne. På noen av disse metodene har man brukt konservative forutsetninger. Det kunne man ikke gjøre for alle. Men det er grunn til å tro at det virker begge veier her. En ting som er veldig viktig når det gjelder utslippsstyring, kontroll. Det at beregningsmetodene som man bruker er konsistente. Slik at har man en økning i utslippene som blir beregnet, så er årsaken at det har skjedd en reell økning i utslippene. Og tilsvarende, hvis man gjennomfører utslippsreduserende tiltak, så vil det gi utslag på målingene på de rapporterte resultatene. Og det var nok en stor svakhet med den forrige metoden, for der kunne man ha økning av utslippene uten at det ga seg utslag i det man fant ut når man rapporterte, og vice versa, man kunne ha innført utslippsreduserende tiltak uten at det ga effekt på utslippsrapporten. Så det å ha kvantifiseringsmetoder som gir riktig konsistente trender over tid, for å minimalisere usikkerheten, nei, det er veldig så viktig, eller like viktig som å ha veldig lav usikkerhet her. Så det å ha metoder som da reelt sett reflekterer de forhold som påvirker utslippene, det er veldig viktig. Og det har vi forsøkt å få til med de nye metodene. Vi skal så forsøke å sette disse utslippene litt i perspektiv. Disse utslippene vi har beregnet, de representerer ca. 2-3% avhengig av beregningsmetoder her. Av klimagassutslippene fra norsk oljevirksomhet målt i CO2-ekvivalenter. Så vi snakker ikke om de store bidragsytterne, men det er noe. Og det utgjør totalt mellom 0,02 og 0,03 av den gassen som produseres på sokkelen. Skal vi se på reduksjon? Et veldig viktig funn i prosjektet, det er at utslippene fra en rekke av de potensielle kildene kan teoretisk sett elimineres totalt, fullstendig, gjennom resirkulasjon, altså gjenvinning av avgassen, gjennom bruk av riktig gass, for eksempel til tetningsgass i gasskompressor, spyl og teppegass, altså skal man bruke brenngass eller skal man bruke inertgass til disse tingene her. Viktig å ta et riktig valg ut fra de tekniske løsningene man har. Og det å tenke litt smart når man konstruerer anlegget. Det finnes mange tekniske smarte løsninger ute her. Og det som er viktig, det er at i den gjennomgangen som vi hadde, så observerte vi at disse tiltakene, det som er nevnt der oppe, er gjennomført på en rekke innretninger. Det er mange innretninger som har den samme avgassen. Noen innretninger sender dette til atmosfære, noen sender det til fakkel, hvor det brennes og blir til CO2 med faktor på 1 i stedet for 25, når vi har med 12. Og noen gjenvinner gassen, som er den beste løsningen. Sånn at løsningene
finnes på de fleste sånne tiltak i dag. Det er ikke snakk om å finne opp ny teknologi her, det er snakk om å bruke teknologi som eksisterer. Det vi kan si, det er at for nye innretninger så er det enkelt å implementere disse tiltakene. Det er tiltak som er gjennomført på en rekke av innretningene, og som funker i dag. På eksisterende innretninger så trenger det ikke nødvendigvis være like enkelt. Det varierer avhengig av hvilken løsning som er valgt på den enkelte innretning, og det kan fort bli kostbart. Så er det et menn oppi her, og det er at det er også noen utslipp fra noen kilder som ikke kan elimineres. Uansett hva man gjør. På noen av disse kildene så kan utslippene reduseres. På andre kilder så er det også veldig lite man kan gjøre når det gjelder å redusere utslippene. Så man har et grunnivå her som man dessverre ikke klarer å komme unna nesten hva man gjør. La oss se på potensialet. For eksisterende innretninger så har vi, så er det et potensial, et teoretisk potensial som går på ca. 2/3 av utslippene. Altså man kan redusere utslippene teoretisk sett til ca. 1/3. Praktiske, det står nett på 10%, det var litt kjapt, men det vi kan si det er at de er det er nok vanskeligere å klare de 2/3 i praksis enn det er i realiteten. Eller i teorien, mener jeg, fordi at man har kostnader som kommer inn i bildet. Men man får til en del ting, og det er stort sett snakk om å se hva slags muligheter har man på den enkelte innretning. Samme på nye innretninger. Der er selvfølgelig mulighetene mye bedre. Man har muligheter innenfor vanlig gode teknologiske løsninger som brukes på sokkelen i dag, så skal det være mulig på nye innretninger å komme ned i utslipp på ca. 10 tonn per innretning per år. Totalt av metan og VOC. Kanskje bortsett fra lekkasjer. Og det er jo et usikkerhetselement oppi det her i dette. Høyere utslipp må forventes på SPSO-er. Det er litt spesielt. Da kan jeg gå inn på det her, hvis det ikke er folk som er spesielt interesserte. Men det som jeg snakket om, at det er en bunnlinje her på en måte som er vanskelig å komme under. Og det betyr at det å oppnå reduksjoner, så særlig under det som er gitt her, det er vanskelig. Og da er man inne i utslipp som man egentlig ikke har noen løsning, vel løsning på å løse, eller å klare å redusere ved bruk av kjemteknologi uten at dette blir ekstremt kostbart. Skal vi summere opp? Vi har kartlagt alle sokkelinnretninger, identifisert 47 potensielle lekkasjekilder, hvorav de fleste innretninger bare har noen få. Vi har etablert nye og mer konsistente kvantifiseringsmetoder. Nye oppdaterte utslippsestimater indikerer noe lavere utslipp enn det som tidligere er rapportert. Det er foretatt en kvalitativ vurdering av usikkerheten. Og man er nødt til å leve med usikkerheter her, som er nok i størst over 10%. Nei, 10%, ikke potenser. Prosenter. Det er sentlig det man har vært før. Det finnes teknologi for å eliminere utslippene fra en rekke av de kildene som vi identifiserte. Det er mulig for nye innretninger å komme ned mot ca. 10 tonn per år. Og den siste, den satte en liten reservasjon med, du kan komme over enn det. Ja, det var det jeg hadde. Takk for oppmerksomheten.
Takk skal du ha. Da går vi over til Statoil. Det Odd Arne Follum som skal fortelle litt om hva slags erfaringer Statoil har hatt fra dette prosjektet. Og Follum, du har også vært vår kontaktperson inn i arbeidet. Så jeg går til deg, vær så god. Takk skal du ha. God morgen da, alle sammen. Når vi skal gjøre opp status og erfaringer fra dette prosjektet, så har jeg veldig lyst til å starte med å skryte av prosjektet. Selvskryt skal man som kjent lytte til, det kommer fra hjertet. Men jeg vil helst skryte av direktoratet som inviterte til et samarbeid. Og det er bestandig morsomt å samarbeide, og det er bestandig nyttig å samarbeide. Og jeg synes resultatet fra dette prosjektet har vist nettopp det. Altså vi kan diskutere så flisende fyker underveis, men det kommer bestandig ut med noe omforent. I stedet for, kan vi si, den vanlige forvaltningsprosessen hvor man kommer med et krav, og så bruker man resten av sin levetid med å finne på disse kravene egentlig går ut på hvordan man skal rette seg etter dem. Det finnes det eksempler på, mens i sånne prosjekter som dette her, at vi kan sette oss ned og diskutere detaljer, og til dels langt ned i detaljene, det gjør også at alle rundt bordet sitter til slutt med omtrent den samme erfarings- og kunnskapsbasen, og det er fryktelig viktig. Altså vi i bransjen ønsker oss selvfølgelig da, hva skal vi kalle det, kunnskapsbasert forvaltning, og dette er en måte, synes vi, å oppnå det på. Og jeg synes vi har oppnådd det i dette prosjektet. For en som har vært med lenge, så trekker jeg frem et eksempel, altså stortingsmelding 58 i årsskiftet 1996-97. Det begynner å bli antikvarisk nå, men noen av oss er i den aldersgruppen. Der lanserte da Miljødepartementet, som heter den gangen, nullutslipp til sjø innen 10 år, sa de da. Og jeg tror at både myndighet og bransje satt seg ned og lurte på hva i verdens rike skulle nullutslipp bety. Men så satt vi oss sammen, omtrent de samme etatene og bransjen som vi hatt i dette prosjektet, og så fant vi ut hvordan vi skulle definere nullutslipp. Og selv om vi da kanskje brukte nærmere et år for å komme fram til det, så har det vært veldig lite spørsmål etterpå om hva nullutslipp skal bety. Og så tror jeg det vil være her også, nå har vi kommet fram til metoder, i hvert fall forslag til metoder og måter å beregne ting på. Riktig nok så har vi brukt et par år, men jeg tror det var 2 gode år. Og så tror jeg nok at etterpå så er det ingen som stiller spørsmål til det. Så rent totalt sett så tror jeg det er en god erfaring å ta med seg. Det er nødvendig å bruke den tiden det tar og komme fram til gode løsninger. Fordi dette berører altså produksjonen, som ikke minst har med sikkerhetsmessige aspekter å gjøre. Altså utslipp av naturgass på plattformene er en sikkerhetsmessig risiko. Vi vil stadig være det. Og vi har brukt mye tid på å redusere utslippene utifra sikkerhetstankegang. Ikke så mye før nå enn klimatankegang. Og det er klart at man skal ha med seg de sikkerhetsmessige aspektene, og som Geir også var inne på, de kostnadsmessige aspektene, så er det viktig at alle parter rundt bordet forstår hva dette betyr. Og det tror jeg dette prosjektet er et godt eksempel på at vi faktisk nå forstår det alle sammen, hva disse tingene, eller hva konsekvensene av disse nye reglene er. Så jeg mener, samarbeid bør i hvert fall ikke fra vårt ståsted være den foretrukne forvaltningsstrategien. Så har jeg i hvert fall sagt det, Sibine. Ja. Erfaringer for øvrig. Utslipp av naturgass er som sagt ikke noe nytt, og det er ikke noe nytt fokusområde for bransjen som sådan, men vi har bestandig sett på dette som et sikkerhetsmessig aspekt.
Så vi fant jo for så vidt ikke noen utslippskilder eller noen utslipp eller noen systemer eller sånt som vi ikke visste om. Men det er vel riktig å si at det var vel en del av disse kildene som lå litt sånn i hvert fall miljømessig litt i halvmørket. Og hvor dette prosjektet da brakte fokus inn på alle disse kildene, slik at vi så dette i nytt lys. Og som sådan var dette veldig, veldig nyttig. Så du sa jo en del om nøyaktigheter og usikkerheter, Geir, og det skal jeg ikke si så veldig mye annet enn at selv om det fremdeles blir usikkerhet i rapportene våre, og det må det bli, som Geir var inne på, så er i hvert fall forslaget til de nye metodene mye sikrere enn det vi hadde tidligere, og jeg synes det er viktig å poengtere. Så får vi heller jobbe videre med å gjøre dette enda bedre i tida som kommer, men vi har et godt grunnlag. Og ikke minst så har da dette prosjektet økt bevisstheten vår rundt utslipp av naturgass. Og vi ser jo viktigheten av det. Jeg vet ikke om dere har oppdaget det at i forslag til statsbudsjettet neste år så ligger det da forslag til å øke CO2-avgiften på nettopp disse utslippene med en 7 ganger. Det vi har betalt 1 krone og 2 øre per standard kubikkmeter for i år, skal vi nå betale 7 kroner og 16 øre for til neste år, dersom budsjettet går gjennom. Så sånn sett så er det også viktig utifra en økonomisk vurdering å vite mer om disse utslippene og gjøre vurderinger av hva som eventuelt kan reduseres av dem. Jeg kommer litt tilbake igjen til det internasjonale aspektet. Men dette med nøyaktighet og dette med samarbeid er også viktig i den forbindelsen. Slik at vi kan fortelle resten av verden at dette er faktisk metoder, ikke som vi har funnet opp selv på bakrommet, men metoder som vi har samarbeidet med myndighetene for å utvikle, noe som gjør utslippstallene fra Norge mye mer til å stole på fra det internasjonale vinkelen. Det er også kjempeviktig, og derfor så er det grunn til å være veldig fornøyd med dette prosjektet. Jeg tenker både fra selskapenes side, men jeg tror også fra myndighetenes side. Myndighetene kan gå ut internasjonalt og si at dette tror vi faktisk er utslippene på norsk sokkel, pluss og minus da noen titalls prosent. I hvert fall mye, med mye sikrere blikk enn tidligere. Jeg er ikke i tvil om at det er krevende å være veldig nøyaktig i utslippsestimater og jobbing med utslipp av naturgass. Men vi er nå rimelig sikre på at alle kilder er identifisert, og at de har en rimelig riktig prioriteringsrekkefølge. Altså nettopp med den grundighet som dette prosjektet har hatt, ikke klare å identifisere noen sånne, oi, den har vi aldri sett før. Det sier oss at vi har hatt en god oversikt, og nå har vi en, om ikke en enda bedre oversikt, så i hvert fall en sikrere oversikt. Og det er litt viktig å si. Så var du inne på dette, Geir, men hva gjør vi nå med de utslippene vi har identifisert? Jeg er enig i det at i teorien så er ikke dette fryktelig vanskelig. Du fanger et utslipp, og det er ganske enkelt, og så ruter du det utslippet da enten inn mot en fakkel, eller mot en atmosfærisk vent, eller tilbake igjen i produksjonen. Klarer vi å rute den tilbake igjen i produksjonen, så er det en vinn-situasjon. Da kan vi selge den gassen, det er faktisk økonomisk lønnsomt, hvis vi får det til. Eller vi kan nest beste løsningen, se å få brent metanen, i stedet for å slippe den ut rett til atmosfæren. Det har sine utfordringer. Jeg skal nevne et par. En ting er at skal vi ha dette opp i en fakkel, så må du gjerne komprimere gassen, fordi fakkelsystemen er... Det brenner komprimert gass, og skal du da sette inn en kompressor med alt det mikpakket det krever, du skal stanse produksjonen i den tiden det tar å sveise på noen rør og så videre,
så kan vinninga gå opp i spenninga, og det kan lett bli fryktelig kostbart. Så dette er litt sånn kosteffektivitetstenkning som vi er nødt til å foreta, og i hvert fall i disse dager. Så det er liksom ikke bare bare, selv om det i teorien er kjent teknologi, kvalifisert teknologi, så det er ikke noen sånne problemer, men det har kostnadsmessige og det har praktiske problemer. En annen ting er at for å unngå at denne naturgassen eksploderer eller begynner å brenne, og det er jo bestandig en risiko for, så pøser vi på med nitrogen for å unngå at det kommer oksygen til. Og noen steder så er det så mye nitrogen i systemet at det ikke vil brenne. Altså blandingsgassen som til slutt da blir ført opp i fakkel, vil ikke brenne. Jeg sier ikke det er også sånn overalt, men noen steder så kan det være sånn. Så det har liksom sider. Altså en ting er å samle metan for å brenne det i fakkel, men hvis fakkelen slukker, så er vi ikke sikre på om det egentlig gir noe særlig god klimaeffekt uansett. Det høres ut som jeg står her og problematiserer veldig, men jeg tror det er riktig å fortelle at dette er ikke noe quick fix. Dette må vi tenke litt nøye gjennom. Og nå har vi en god bakgrunn til å tenke gjennom hvordan vi kan ordne dette her. Og så får vi se hva vi klarer å ta tak i med den kunnskapen vi har. Så ble det også sagt at diffuse utslipp, som selvfølgelig er en kilde hos oss, er egentlig vanskelig å identifisere fullstendig, og kanskje så godt som umulig å stanse fullstendig. På en gjennomsnittlig innretning på norsk sokkel, hva nå det måtte være, men en rimelig stor innretning, så finnes det mellom 20.000 og 30.000 flenser og ventiler. Og det er klart at det sier seg selv at det er krevende å løpe rundt med et IR-kamera eller andre metoder og sjekke alt dette. Men du kan sjekke en viss andel og anta noe annet, og det er jo det denne OGI-leak-no-leak-metoden går ut på. Men å sjekke alt og stanse alt er altså ganske så krevende, for ikke å si bortimot umulig. Statoil har erfaring med bruk av IR-kameraer. Jeg tror vi har rundt 20 inspeksjoner med IR-kameraer så langt. Det har ikke vært noen sånn voldsom systematikk inntil nå. Den planlegger vi å få litt bedre. Ikke minst på bakgrunn av prosjektet. Men jeg ser at det vi har funnet til nå er et sted mellom, altså egentlig mellom 0 og 30, kanskje antall lekkasjer, men typisk mellom 2 og 10. Og vi ser ingen systematikk i funnet. Man skulle kanskje tro at en innretning som Troll A, som jo er en ren gassprodusent, ville hatt et mye høyere antall funn av utslipp enn for eksempel en oljeprodusent. Sånt finner vi ikke. Så hva som egentlig styrer lekkasjene og hva vi finner, det har altså ingenting med hva som produseres. Men da vil jeg si at de aller fleste produserer en god blanding av olje og gass, sånn at noe finner vi da overalt, men altså ikke nødvendigvis noe mer på gassprodusenter. Rent sånn avslutningsmessig nå, så har jeg lyst til å trekke dette prosjektet inn i en internasjonal ramme, kanskje en europeisk ramme. Det er nå slik at våre kunder i Europa, altså de som kjøper gassen og de som bruker gassen, EU spyr ut den ene rapporten etter den andre, og alle tror noe om norsk sokkel og utslippsregime på norsk sokkel, uten kanskje helt å ha forutsetninger for å tro det. Så vi ser det gjennomgående, så bruker EUs rapporter, eller de rapporterer da høyere lekkasjer og gassutslipp på norsk sokkel enn det vi kjenner oss igjen i. Det er klart det bekymrer oss. Vi vet at de som produserer og selger kull er veldig interessert i å gjøre det, og konkurrerer selvfølgelig med norsk gass, og for så vidt russisk gass,
Norge og Russland eksporterer omtrent like mye, Russland litt foran inn til EU. Så vår gass i EU er viktig. Men det er klart, kullprodusentene ønsker å selge sine varer. Og de og andre sier da at gassverdikjeden, infrastrukturen, den lekker jo hele veien. Og kanskje lekker den så mye at man liksom godt kan bruke kull. Det er liksom argumentet deres. Og så er det da en eller annen terskelverdi, for eksempel 3%. Altså hvis gassverdikjeden lekker mer enn 3% av den totale gassgjennomstrømningen, så kan vi liksom bruke kull. Og da er det klart at et prosjekt som dette, som ikke bare lar oss nå rapportere riktigere tall enn det vi gjorde før, men til og med når vi sjekker altså 2013 og 2014, og for så vidt også 2015-tall, indikerer sterkt at vi reduserer våre utslipp med de nye metodene. Da betyr at da kan vi bruke dette prosjektet, resultatene av dette prosjektet, i våre argumenter mot EU, og nærmest da ja, motbevise, motargumentere i alle fall, de påstandene som kommer. Jeg er sikker på mange av dere så NRK Brennpunkt for en 5-6 uker siden. Et bevis på hvor lett det er å plukke ut tall og raljere litt med både den ene og den andre. Og la seg forvirre av ikke minst enheter, altså kilo per tonn, tonn per tonn, kilo per standard kubikkmeter, megajoule per et eller annet. Altså, tallene florerer, og det er veldig, veldig vanskelig for de som ikke er godt kjent i dette systemet, og egentlig se hva sammenlignende vi egentlig epler og pærer her, eller hva i all verden gjør vi. Og dette prosjektet, mener jeg, gir oss et veldig, veldig godt grunnlag til å argumentere mot de tallene som EU måtte produsere. Og mye av det de produserer er basert på amerikanske modeller. For så vidt ikke noe vei med modellen, vi er Statoil godt kjent med modellen. Men det er bare det at hvis du ikke putter inn de riktige tallene inn i modellen, så er det bestandig bullshit inn, er bullshit out. Altså modellen er god, men det er bare at hvis du ikke putter inn riktige tall, så får du også rare tall ut. Så det er viktig å vite når det dukker opp EU-prosjekter og rapporter som sier noe om norsk sokkel. Vær sikker på hva de sammenligner med. Så, hvis... Det er tre ting jeg ønsker at dere skal sitte igjen med etter min innledning, og for så vidt etter dette seminaret. Det ene er at samarbeid er bestandig en god løsning. Det er nesten sånn at krav og avgifter nå virker litt gammeldags og anakronistisk etter et sånt prosjekt som dette her. Så samarbeid vil vi ha mer av. To, ja, vi har fått mye bedre fokus på våre naturgassutslipp, men det er ikke noe quick fix. Teoretisk enkelt, ja, men kostnadsmessig og operasjonelt ikke fullt så enkelt. Og det tredje, det er veldig viktig å se dette i en europeisk sammenheng, og se at norsk gass faktisk er et godt alternativ til andre fossile brennstoffer. Takk skal du ha. Da kommer Signe og tar en liten veien videre fra. Skal vi få presentasjonen? Ja, jeg kan si det at når det gjelder nullutslipp på denne historikken, så er det ikke så veldig mange dagene igjen før vi skal rapportere igjen på nullutslipp til vårt departement. Så da er det grunnlaget det. Det er jo selvfølgelig da viktig når man skal rapportere på hvordan er status. Det er videre, ja. Det blir litt å følge opp videre. Jeg bare tenkte bare veldig kort hva har vi lært. Det er vel ikke formidlet flere ganger allerede, men det er, vi har fått en økt bevissthet rundt kildene til direkte utslipp, både eksisterende og for nye innretninger. Vi har et mye bedre grunnlag for å følge opp i forhold til BAT-vurderinger og kravstilling. Vi har også fått lært at når det gjelder nye innretninger, så har man en god mulighet at vi kan få til en tilnærmet eliminering av utslippene.
at det er teknisk mulig på eksisterende, men som dere har vært inne på, kostnadsmessig så er det en utfordring der. Og at lekkasje er vanskelig å kvantifisere, og det er usikkerhet også rundt diffuserstrøm. Det ligger der fortsatt. Jeg tenkte vi, etter at dette rapporten kom på dette, eller så har man jo også jobbet med dette, så har det gitt et fikk operatørene et pålegg om å utrede tiltak og fått noen mulige tiltak og kostnader for dette. Og så har vi bare sammenfattet dette. Det er veldig grovt og veldig sånn foreløpig, men det viser hvordan det ser ut basert på de tallene vi har fått. Altså en tiltakskostnad på inntil 500 kroner per tonn CO2-ekvivalenter, så har vi 132 som dere ser her, og så har vi også et spenn mellom 500 og 1500 per tonn. Så det er jo som sagt veldig, veldig grovt, men det er en måte å tenke på. Jeg tror ikke jeg skal gå veldig inn i detaljene, men det er klart som ble nevnt tidligere, så da er det med å gjenvinne hydrokarbongasser eller føre utslippene til fakkel for forbrenning, det er dette som er de mest aktuelle tiltakene. Vi vil bare sånn at også si at grunnlaget her, så har det vært litt varierende det grunnlaget vi har basert dette på, så dette må bare være som en sånn foreløpig oversikt. Det som skjer fremover nå, det er vi egentlig allerede i gang med gjennom også Norsk olje og gass som jobber med det. Og det er det å oppdatere veiledere og få på plass de nye måtene å rapportere på. Og at det skal nye metodikken tas i bruk fra 2017. Og det gjenstår også noe på det med hvilke metoder man skal gjøre for det diffuserutslipp. Det må jobbes videre med. Ellers så er det selvfølgelig et spørsmålstegn, og det kan det etter hvert bli behov for å oppdatere da, det nasjonale utslippsregnskapet basert på nye data. Veien videre, det er egentlig to løp. Det ene er at vi kontinuerlig jobber med det vi kaller med lavutslipp. Altså det å bidra inn til vårt departement på det er en løpende oppgave. Og det faller jo mye videre enn dette, men dette er jo også en del av det. Og så er det da det andre løpet, som er den vanlige oppfølgingen av virksomhetene som vi har i forhold til hver enkelt innretning, og det går jo på kravstilling og BAT-vurderinger. Jeg tenker at vi kommer til å ha fokus på den pådriverrollen, altså når det er noe nytt som kommer, så kommer vi til å være selvfølgelig veldig på å minne om at her må man tenke klokt og lurt når man skal sette igjen, sånn at man ikke bygger noe nytt som krever tiltak i etterkant. Det er også satt i gang det er jo for så vidt bare to landanlegg, det er de to oljeraffineriene, Mongstad og Store Helsinge. Ja. Dagen, takk. Som vi også er i gang med å gjøre et tilsvarende, det er selvfølgelig mye mindre prosjekt. Det er selvfølgelig tilsyn er en del av aktiviteten videre, og vi tenker også videre dialog og samarbeid med bransjen og andre myndigheter ligger i veien videre her. Ja, jeg tror det var egentlig de emnene jeg tenkte jeg skulle bare kort dra sammen, så er det spørsmål og muligheter for spørsmål til som du tar videre. Takk, Signe. Liten applaus for Signe, da. Da tenker jeg at dere tre andre som har vært med også kan komme opp her, så skal jeg må bare rigge litt grann, på grunn av den strømningen der, den er på kjørt. Skal vi se, vi skal stå der borte, Signe. Vi kan bare sende deg. Dere samler dere her, cirka. Så skal vi flytte litt på det. Sånn. Kan vi se. Vi må passe på at de som sitter her ute i ganske land også får se dere. Der, tenker jeg. Ok.
Ja, jeg starter med ett spørsmål. Statoil og Follum var inne på det med samarbeid. Du hintet om at kravstilling, det trenger man ikke lenger. Jeg vet ikke, Signe, er du enig i det? Nei, ikke helt enig. Men er det lov å prøve seg? Det er lov å prøve seg, ja. Men hvordan tenker du, Signe, at dette går litt sånn hånd i hånd da? Nei, jeg tenker at det er jo det som det er at vi har felles forståelse og felles kunnskapsgrunnlag når vi skal gå videre. Det er kjempeviktig, og særlig selvfølgelig viktig når det er såpass krevende sånn teknisk å forstå hvordan dette funker, og forstå så den tekniske, altså kostnadsbiten av det. Altså, fordi det er jo den jobben vi skal gjøre til slutt, det er jo å veie fordeler og ulemper hvis vi skal stille noen krav, og da er kostnader også en del av det. Ja. Det er bare å fyre løs fra salen, så vær så god. Si gjerne hvem dere er og hvor dere kommer fra. Det er supert. Navnet mitt er Halvor Helsen, jeg er yrkeshygieniker i fagforbundet SEIF. Jeg er veldig glad for og litt imponert over det dere holder på med, fordi diffuse utslipp er jo viktig på veldig mange områder, og et ord som ikke har vært nevnt i dag, det er jo arbeidsmiljø. Det var sagt at det ble tatt hensyn til sikkerhetshensyn, og nå klimahensyn. Og hvis man nå kunne ta arbeidsmiljøhensyn, så hadde vi kunnet gjort gode ting, fordi diffuse utslipp, blant annet fra tetningsmotorer og kompressorer, inneholder blant annet veldig mye bensin, normal heksan, og det er komponenter som vi som jobber ute på plattformen ikke er klar over at de er eksponert for. Et eksempel på hvor dårlig det er stilt i norsk oljeindustri og arbeidsmiljø er jo at det kreftprosjektet som var, gjelder oppfølging av de som fylte ut et skjema i 1998. De som ikke fylte ut skjema i 1998 er ikke med, og de som har begynt etter 1998 i oljeindustrien er heller ikke kartlagt, blir heller ikke fulgt opp med kreft, og vi vet at her er en eksponert på store mengder bensin, men så lenge den ikke følger opp og ser effekten av det, så ser ting greit ut. Så min oppfordring i denne sammenhengen er at en snakker om sikkerhetshensyn, klimahensyn og arbeidsmiljøhensyn. Og en plass å starte der kan være eksempelvis at den tar tak i, nå er det en S02, Norsok S02 standard, den er til revisjon. Og at det går inn der og ser om er det noe vi kan hente, for det er hvordan vi kan bygge kraft det. Kan en tenke mer og få mer støtte til å tenke arbeidsmiljø i denne sammenhengen? For industrien gjør ikke det. Vi har ikke de hensynene. Jeg hadde et innlegg i sikkerhetsforum, Petroleumstilsynets sikkerhetsforum, som jeg kalte online om bensineksponering på tetningsområdet. Det viste seg der at der var det en tung rapport på emisjon fra kompressortetningsoljer. De som jobbet på plattformen, de visste ingenting, hadde ingen kunnskap om at her var de eksponert for ekstreme mengder. Så klima, sikkerhet, arbeidsmiljø, hånd i hånd, det er min oppgave. Jeg vet ikke helt om vi skal begynne, men helsefarlige gasser, har det vært en del av dette prosjektet som vi har vært gjennom nå? Nei, det var ikke det som var starten, nå var det klimaavgiften av det hele, og rett og slett på oversikt over kildene, og det tror jeg nok også vil da nyttere det du påpeker. Har man god oversikt over kildene, så vil det i hvert fall være mye enklere å ta det inn i arbeidsmiljøhensyn også. Så det er selvfølgelig noe det innspillet skal vi ta med oss tilbake. Det er også en del av vår bransjeorganisasjonsarbeid, så det skal vi ta med oss. Follum, har du lyst til å si noe? Nei, ikke noe annet enn at jeg skal være veldig forsiktig med å kommentere ting jeg faglig sett har veldig liten peiling på, men jeg vet jo at dette er et spørsmål, altså arbeidsmiljø og helse er viktig for oss. Og det jeg i hvert fall kan si er at dette prosjektet gir oss i hvert fall ikke noe dårligere grunnlag til å vurdere det også, selv om hovedfokuset her selvfølgelig har vært klima og miljø. Så har jo Petroleumstilsynet vært med i dette prosjektet også, så det er vi i hvert fall, selv om vi ikke er her nå, som har ansvar for det myndighetsansvaret. Vær så god. Hei, Ingrid Seines, jeg jobber i Aker Solutions. Jeg jobber med ytterligere utsegg, og en av de hoved...
evalueringene jeg jobber med BAT. Og jeg har erfaringsmessig, så altså, det viser seg at det er lite rammer, lite retningslinjer i forhold til hvordan man skal gjøre BAT. Og det er veldig, altså sagt litt tilfeldig, men det er forskjellige ting som kan være utslagsgivende på hva som defineres som BAT. Så jeg vil høre med Miljødirektoratet om dere kommer til å gi noen bedre detaljerte føringer for BAT, for ulike typer installasjoner og andre parametre. Da. Om dere kommer til å kunne til å bruke det dere har lært i dette måtet for å gi videre rammer og føringer for BAT-ringer. Nå kan jeg se på mine, men ja, det jeg kan si som skjønt, det er jo at som jeg var inne på, det er jo, vi må jo inn på, det, på hver enkelt, for det er jo ikke, vi for å gjøre en sånn vurdering, så det vil jo være i forhold til eksisterende innretninger, så må vi jo gjøre den vurderingen, hvor ligger nivået for BAT på dette, og så er det klart at, som jeg sa inne på, når det gjelder nye, så vil jo vi da bruke de anledningene vi har i forkant av utbygginger, at vi har en mulighet for å si noe om hvilket nivå vi mener det bør ligge på. Så jeg vet ikke om du selv vil tilføye noe her. Ja, Bjørn Kristensen. Kan bare tilføye at det er en av de rapportene som er lagt ut her, den går nettopp på denne bak, så den har tenkt brukt på en måte aktivt på en sånn måte som Signe nevner her, altså i tidlig fase, blant annet. Den ligger på nettet vårt. Ja, vær så god. Jeg vil interesse for at DNG er et veldig spennende prosjekt, et spennende resultat. Jeg synes det her med 6 kilder og 80% av utslippene støtter også under det som Stanford og andre i USA med på landsiden. Og de har sett på veldig store datamengder fra onshore og kommer frem til det her med superemitter. Altså, det er noen som står for veldig mye utslipp. Så mitt spørsmål er egentlig, har dere sett på teknologi knyttet til, for de er litt forskjellige av natur, både teknologi og potensialer inn mot de, kan man si, hovedkilder. I rapporten har vi ikke dessverre lukket å lese det. Ja, det har vi gjort. Største bidragsyte her, eller bidragsytene i kilde, det er jo tørre kompressortetninger, altså gasstetninger. Og der er det teknologi tilgjengelig, avhengig av valg av type tetning. Det finnes jo mange former for mekanisk design av en gasstetning. Og så er det snakk om valg av tetningsgass, og hva man gjør med denne tetningsgassen. Bruker man hydrokarbontetningsgass, som brukes i mange tilfeller, så kan den resirkuleres, gjenvinnes i prosessen. Så det er gjort sånne vurderinger, og det står i rapporten. Også potensialene. Hvor stor potensialen kan være? Ja, det teoretiske potensialet når det gjelder tørre tetninger er faktisk null, for å si det sånn. Eller man kan komme ned i null. Det teoretiske, men det koster jo litt å bygge om systemet. Jeg tror jeg kan si fra Statoils side at vi fanger opp avgassing ifra kompressortetninger. Men som jeg var inne på, så noen steder så slipper vi det, altså catch and release, han har sagt. Andre steder klarer vi å få det inn i fakkelsystemet. Så det er altså ikke, det er ikke å regne som diffus utslipp, det er i hvert fall en kald ventilasjon. Jeg har et spørsmål til Endre. Nå har man laget en, eller man har kommet frem til metoder, beregningsmetoder, etc., som kanskje er verdens beste da, ikke vet jeg. Skal vi ut i verden og selge denne metoden andre steder? Kan hvem som er hvem av dere som vil svare på det? Jeg kan jo prøve å svare. Det er kanskje veldig så mye spørsmål om er det noe etterspørsel etter å tenke sånn i resten av verden. Det er ikke sikkert det er det også. Jo, jeg tror det er litt etterspørsel. Altså, vi Statoil er med, og det norske stat er med i dette samarbeidet, altså CCAC. Det er et initiativ som ble tatt av Hillary Clinton den gangen hun var utenriksminister, tror jeg.
Og der, og de har laget da såkalte technical guidance documents, som tar tak i 9 sånne hovedkilder til utslipp, og dette med kompressorpakninger er en av dem. Og det er ikke tvil om at vi føler i hvert fall at vi ligger hestehoder foran de andre selskapene. Det var vel noen flere juling jeg kommer ut med, de andre selskapene jeg sier sånn. Men i Europa så tror jeg vi ligger ganske godt an i Norge, ikke minst etter dette prosjektet. Og vi kommer helt klart til å forfekte de norske metodene når vi nå setter i gang med å diskutere og revidere disse technical guidance documents. Nå får vi se om vi får gjennomslag eller ikke, men vi kommer helt klart til å vise til det når vi er i gang med arbeidet. Signe, som myndighetsrepresentant, vi har jo også påvirkningskraft her. Vi kan kanskje jobbe ut i det europeiske systemet for å prøve å få andre myndigheter til å jobbe etter denne metoden. Er det aktuelt? Det kan godt hende at det vil være aktuelt. Nå er det jo litt forskjellige typer arenaer, og det spørs om ikke hva det gjelder, for å si det sånn. Det kan jo være prøver å informere noen av de landene som også vi faktisk samarbeider med som har offshore-aktivitet. Tenk på at Norge sitter jo i CCAC-samarbeidet, ikke nok med departementet. Så der er jo en mulighet for å fortelle det glade budskapet, tenker jeg. Ja, det er et spørsmål. Navnet mitt er Tommy Kjernen, jobber i sektoren som er Halvorsen Tech, så vi utvikler systemet for å redusere utslipp. Og et av våre utfordringer er jo når vi snakker med oljeselskapene, når vi har en teknologi, så er ikke kravene tydelige nok, hverken fra Miljødirektoratet eller PETIL, på hva som egentlig er lovlig. Det er relativt diffust. Så mener jeg, det gjelder for så vidt det som Halve sier, også på arbeidsmiljø og på utslipp. For det er der vi har de store tallene, men hva er kravene på de stedene på utslippspunktet og på de menneskene som blir eksponert? Og det ender opp med at det liksom i går blir en så stor ull, liksom. De kravene synes jeg har vært mye, mye tidligere. Og der snakker jeg spesifikt på utslippspunkter. Det går an, gå an og måle hva det er for noe. Men på grunn av disse tallene går inn i store tallene, så blir det liksom dyttende. Ja. Da er vi over på helsesiden. Ja, det gjør like og like på utslipp. Ja. Begge deler. Ja. Hvem av dere har lyst til å begynne? Og Darne Fahler? Ja, altså vi føler ikke det at kravene er for slappe. Det vil være feil å si. Men kravene er heldigvis, skal vi si, av rammemessig karakter. Og det setter vi pris på, da, for det gir oss mulighet for å, skal vi si, sette inn støtet der vi mener det er riktig å sette inn støtet. Og at vi får lov til å tenke både sikkerhet og helse og ikke minst økonomi for å finne ut hva er godt nok. Og jeg tror kanskje at det blir en utfordring i fremtiden, fordi altså, jo lengre ned vi graver oss i detaljer og ser på hva er det mulig å faktisk å sette krav til, jo større kunnskap må vi ha om disse detaljene og konsekvensene av dem. Og antageligvis jo større blir kostnadene ved å gjøre noe. Så da må vi se hva får vi igjen for å gjøre tiltak ned i den minste detalj. Altså, skal vi bruke millioner av kroner for å redusere en kilo metan? Eller skal vi allokere ressursene til noe som kanskje er enda viktigere? Og jeg tror det blir en viktig dialog mellom bransje og myndigheter i tida som kommer. Er det noen av dere som vil legge til noe? Eller så har vi et spørsmål til som kanskje går i samme retning. Det er mer en kommentar er jo at vi har kravene, men situasjonen i dag er at det er veldig lite kontroll og håndheving av krav, og det er veldig lite målinger, veldig lite kartlegginger. Alt er overlatt til om Petroleumstilsynet gjør en veldig slett innsats på det området, vil jeg hevde, og det er en veldig dårlig oppfølging når det gjelder å håndtere manglende oppfølging.
Nå er det ikke petroleumstilsynet her som kan svare for seg, men Hildegunn? Ja, jeg skal ikke svare på petroleumstilsynet, men det som er fordelen med et sånt prosjekt, og når vi da samarbeider med myndighetene og petroleumstilsynet har jeg vært inne i, er jo at vi sitter med en utrolig mye bedre kunnskap om hvor jeg var. Her har det vært innretninger som har vært scrutinized ned til det minste detalj for å finne ut hva som er utslippene. Og det gir et langt bedre grunnlag for å da gå videre. Og det er jo det vi skal gjøre nå. Fra 2017 skal det rapporteres på dette her. Og da vil jo, og alle selskapene har fått pålegg om å gjøre tiltak. Så det er ikke noe tvil om at grunnlaget for oss å gå videre for å ta de riktige beslutningene, det er jo bare veldig, veldig mye bedre. Og det å kunne samarbeide med miljømyndighetene på dette her, og Petil og Ode, det gjør jo at vi har en sånn felles grunnbaseforståelse som gjør at det er ikke bare oljeselskapene som sier vi vet at det er sånn, og vi mener at det er riktig å gjøre det og det. Da vi har akkurat samme kunnskapsgrunnlag for oss å gjøre det. Jeg må tenke at hvis en ikke bare en snakker om en bruker begrepet metan enn VOC, men hvis en tenker at det er metan, men det er bensin, det er normal eksamen, en hel rapport på andre komponenter som ikke har kontroll på, hverken effekt på helse eller andre saker, så hvis en starter med å har dette prosjektet å bruke ordet arbeidsmiljø og helserisiko og kjemisk eksponering av mennesker, så tror jeg at den får mye større, mye enklere å gjøre noe på tiltakssiden, for da får jeg lyst til å gjøre noe på tiltakssiden. I dag har jeg ikke trengt det, fordi jeg knytter alle de begrepene til menneskene i det vi holder på med. Ja. Og Arne Fahlen, har han et poeng? Nei, jeg synes det er vanskelig, altså dette hører inn under petroleumstilsynets område. Jeg synes det er veldig vanskelig å kommentere på det enkelt. Mm. Er det noen flere da? Vi har 2 minutter igjen, så hvis det er noen flere som må få hendene raskt. Det er egentlig ikke et spørsmål, men mer enn kommentar. Jeg er til Lydis Østreng, og jeg representerer klimaavdelingen her i dag. Og jeg er utrolig fornøyd med å når jeg legger merke til den klimafokusen som dette prosjektet har fått, og for å heve bevisstheten om klimaeffekten av også disse utslippene. Og i Miljødirektoratet så har vi et stort fokus på det, både klimaeffekten på lang sikt, som har med CO2-røra, som vi har hatt fokus på lenge, og med også klimaeffekt på kortere sikt, hvor da metankomponenten kommer inn. Men vi har egentlig gjort veldig mye arbeid på dette feltet, og ser nå samlet på dette med klimaeffekt på kort og lang sikt i våre lavutslippsstudier. Så jeg kan anbefale denne rapporten her. Og til deg som er opptatt av dette med arbeidsmiljø, så har vi også en rapport som går spesifikt på etisk råd, reduksjon av svart karbon og metan der, hvor man nå om kort tid, i april 2017, skal forhåpentligvis enes om kvantitative mål for svart karbonreduksjon i etisk råd, og kvalitative mål kanskje mer for metan. Og der har vi helt spesifikt adressert helseeffektene av bensin og disse andre komponentene. Så det var bare en kommentar fra klimasiden. Takk. Vi kan ta ett raskt spørsmål til før vi runder av. Vær så god. Det er Jon Carlsen i firma Norsk Analyse. Vi jobber med utslippsmålinger til luft. Det var det hele det her at dette prosjektet handler om 2-3% av utslippet sokkel, eller fra sokkel på miljøsida. Er det noe annet forum man kan delta i som tar for seg de 97 andre prosent? Det er det helt sikkert, og det tror jeg er veldig mange. Men det tallet 2-3%, er det noen av dere som vil svare på om det er et riktig tall? Ja, 2-3% er målt i CO2-ekvivalenter. Det er ikke 2-3% av utslippene, men det er 2-3% av utslippene målt i CO2-ekvivalenter. Ja. Klimaeffekten. Hvis jeg kan kanskje kommentere, for det skjer jo som Arne refererte til, at det er, har vi mer enn 2-3% utslipp fra gjennomstrømning av gass, så blir totalt, fordi metan er så sterk klimapådriver, så er ikke naturgassen veldig mye bedre enn kull, hvis vi ser bort fra
metangassutslippene fra kullproduksjon og fremstakskyld og transport. Men poenget her er at dette er 23% i CO2-ekvivalenter. Det utslippet som er fra norsk sokkel ser ut til å være veldig mye lavere enn det, 0,02-0,03. Og når vi da også ser på transportlinjene til Europa, så er de også så lave at de ligger jo langt under 1% totalt sett. Så sånn sett så er når vi nå har fått dokumentert at utslippet fra norsk sokkel er heldigvis lavere, ser det som, enn det vi trodde, så er det, vi må ikke mikse disse 2-3%, for da blir det feil budskap. Men det andre fora, ja, det er mange andre fora. Vi har konkrete prosjekter på å følge opp energiledelse og energieffektiviseringsprosjekter i bransjen. Det er selvfølgelig fokus på å få det ned. Vi har satt helt konkrete mål, så her sitter operatørene og har veldig fokus på å finne tiltak. Og har, på grunn av de konkrete målene vi har både for 2020 og 2030, så tror jeg nok det å ta kontakt med operatørselskaper med gode ideer på hvordan redusere utslipp, det er absolutt tiden å gjøre det. Ja, for det ble nevnt her at dere kunne redusere 10 tonn på et år i CN og NMBOC-utslipp. Ja, det er, da har vi sagt mange litt for kjært. Man kan komme ned på nye innretninger, så kan man komme ned i et maksimalt utslipp på ca. 10 tonn av ting som det er mulig å gjøre noe med ved hjelp av dagens teknologi. De resterende 10 tonnene, de er vanskelige. Men det varierer selvfølgelig litt fra innretning til innretning. Nei, bakgrunnen på min spørsmål er at det har vært noen mål på bøyelastinger og utslipp til luft fra dem. Da. Der snakker vi 10 tonn, det har gjort på en time. Det er ikke med i skåpet for at denne studien har. Fine greier. Da har vi kommet til vei senere. Klokka har passert 10. Og vi får takke på oppmøtet, og så får vi takke de fire som har innledet her i dag. Takk skal dere ha.